Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og i dag vil jeg starte med å si tusen takk for alle hyggelige tilbakemeldinger jeg har fått på podcasten. Alle tips jeg har fått, og forslag på gjester, etc. Setter kjempestor pris på alle meldinger og e-poster jeg har fått. Så fortsätt gärna med det. Som jag nämnde i förra episoden så har jag varit så heldig så jag har fått med Proteinfabriken som sponsor av podcasten. Och idag så har jag glädjen av att fortälla att jag får lov att ge bort en Big 100 bar, en SG med det, 15 bars. Big 100 cashew karamell choklad. Dritgod. Så om du har lyst å vinne en slik, så går du på Spotify, du går på denne episoden, den nye episoden, og så på de tre prikkene ved siden av episoden, så klikker du der, og så trykker du dele, og så deler du den i Instagram-storyen. Du tagger i form, du ser adressen her nede. Du taggar i form understreck NO. Du taggar proteinfabriken, proteinfabriken understreck NO. Och så taggar du mig, Andreas understreck i form.no. Gör det och så träcker vi en vinner som blir publicerat i nästa episode. Och vinner blir självklart då kontaktet på melding också. Så det kommer jag nog köra som en giveaway framöver. En SG med disse. Så inte gå glipp av någon episoder. Jag kan också nämna att nästa episode, eller nu har ju episoderna kommit ut på söndag morgon. Men nästa uke så kan, eller gästen jag ska ha då, kan dessvärre inte på fredag eller lördag. Så då blir det istället att vi kör episoden på söndag. Så nästa episode kommer möjligens ut på söndag kväll, men mest sannsynlig måndag morgon. Bara så det är klar över det så riktigt tror att och nu kommer det inte något mer. För det gör det. Det var att den blir den kommer lite senare. Så vet du det. Jag har också fått lite eller en liten påminnelse fra Elise, vår kjære president i forbundet, om at kommende fredag, nå til fredag, den 23. i 10. så er det siste påmeldingsdag til NM. Så dere som har tenkt å stille, men fortsatt ikke meldt dere på, se til å gjøre det. Så altså, fredag 23. oktober er siste påmeldingsdato. Det var väl egentligen det jag hade till att se sånt till att börja med för vi får med dagens gäst som är en dame som jobbar som personlig tränare. Hon skulle egentligen ha debuterat nu i våres men som alla vet så kom det diverse ting emellan. Så nu är hon i vart fall klar igen. Så idag ska vi snacka med Charlotte Solienmo. Och bli närmare känt med henne. Hoppas det är liker episoden och igen kom gärna med tillbakemeldingar. Det sätter jag väldigt stor pris på. Kostar det med episoden. Då önskar jag välkommen till Charlotte Solienmo. Ja, tusen tack. Välkommen. Du skulle egentligen debuterat nu i våres, men det blev inte helt sånt. Det kom lite covid-19 och andra ting emellan. Ja, det stämmer. Fy fader för en märklig för ett märkligt år och en märklig säsong generellt. Det var 3 veckor väl till det skulle smälla, sån plus minus. Det var ju första gången jag skulle göra detta här, så det var ju hva skal jeg si? Det var deprimerende.
Men da fikk jeg jo på en måte en testrunde også, da. Sånn at jeg kunne jo ha valg, jeg kunne jo velge nå å gå for en ny sesong med en gang, som jeg valgte å gjøre, eller drøye en et år eller et halvt år til, eller sånn som ganske mange andre valgte å gjøre, da. Jeg tenkte, fader heller, altså, det er 2020, det er ikke en dritt annet å gjøre. Alt er stengt, det er ingen sted å reise. Det skulle liksom bli det året her, da. Det sto liksom i boka mi. Skulle på scenen dette året her, og når du plutselig fikk en mulighet til i fanget, så fader, da kjører vi på igjen. Jeg ser den. Før vi går videre, så kan vel du bare ta en kort presentasjon av deg sjøl? Yes. Ja, jeg heter jo da Charlotte Solienmo, bor for øvrig i Ski, har gjort det så lenge jeg kan huske omtrent. Og jobber på Sats Sjølyst som personlig trener på fulltid. Så det er på en måte har ikke så mange andre jobber enn det, kan du si. Jeg kan jo si det at jeg har da akkurat også blitt en del av Fit Together Online Coaching, så jeg jobber der også som online coach. Gratulerer. Gira på. Så da har vi det er PT og gymjunkie, som kanskje er meg, da. Enkelt fortalt. Enkelt forklart. Ja. For å gå tilbake da, etter at konkurransen ble avlyst da i våres, fikk du trent i perioden der gymmene var stengt? Ja, det som skjedde var at jeg ble sånn, jeg var umiddelbart veldig gira på OK, shit, nå må jeg trene. Og da har vi et treningsstudio ikke så langt unna her. Kjøretur på et par minutter. Hvor de da har en slags form for utegym, kan vi kalle det. Det er ikke et utegym, men det er noe du kan kjøre noe pullups, og du kan gjøre litt markløp. Så liksom greier der. Flippe noe dekk kan du gjøre. Så det endte jo umiddelbart med at man dro dit. Det var litt sånn dårlig vær, og det var litt sånn annerledes å trene ute. Og det var bare nei. Så det endte egentlig opp med å kjøpe da et sånn gymrack til å ha hjemme i stua. Jeg har en liten 52 kvadrats leilighet. Så det som skjedde, var at spisebordet i stua, eller der hvor spisebordet står, inn på soverommet, som det egentlig ikke var plass til, men det måtte bare stå der, for der skulle det være det treningsrom, da. Så da ble det treningsrom i stua. Jeg trodde jeg kom til å bli veldig motivert av å ha det der. Jeg ble egentlig overrasket over hvor umotiverende det var å trene hjemme. Står opp om morgenen, trakter kaffe som vanlig. Fram med sjokolade, selvfølgelig. Kanskje noe sånn Kongen av Queens på TV. To, tre, fire, fem episoder på rad, kanskje. Hadde jo ikke noe å gjøre. Alt var jo stengt. Så ja, skulle vi tatt oss en økt, da? Det ble gjort, men det var ikke like bra verken treninger eller struktur på treningen som det kanskje pleier å være. Det skal jeg innrømme, faktisk. Men Sleit motivasjonen. du holdt det gående gjennom hele Ja, nedstengingen. holdt det gående. Men det var tungt, altså. Det var ikke hver dag som det pleier, og det var kortere økter eller bare tregere økter. Noen økter var ganske bra. Men det å stå i stua og skulle hypes opp til å gjøre 130-40-50 kilos markløft, det ble det dårlig av. Kanskje et par ganger. Hva sa naboene dine da, når det smalt i gulvet og Det var faktisk en som kom og ringte på. Og det verste var at jeg hadde en sånn stepkasse på gulvet, så jeg var midt i et sett. Det var vanlig. Musikken på full guffe. Det var ikke kjempesent. Klokka var kanskje 9 på kvelden. Fordi det har ikke noen struktur lenger. Så det endte jo på at man drøyer den til siste sekund i løpet av dagen. Med treninga ofte. Og da det pling plong. Og så da tenkte jeg faen, jeg har 3 reps til. Måtte bare fullføre repen. Og så åpner den opp døra. Og så sier jeg bare sorry, jeg var midt i et sett. Han bare OK, ja, kunne vi dempa musikken litt? Jeg bare ja, jeg har bare ett sett til. Bare ett sett til. Det var liksom responsen. Men det skjedde heldigvis bare én gang, da. Ja. Men jeg tror naboene dine ble glade når gymmen åpna igjen. Jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Vi får satt pris på det. Så har vi en sånn blokk rett ovenfor oss. Og jeg observerte noen ganger at det var en som sto i vinduet der og bare hva er det som egentlig får For da sto jeg kanskje i stua da, gjorde noen knebøy. Altså, det må jo ha sett rart ut. Folk blir jo gærne når det var den koronatiden.
og gjorde alt mulig rart hjemme i stua, tror jeg. Så det... Ja, ikke sant. Sånn gikk jo det. Men jeg holdt det gående, ja. Absolutt. Hvordan gjorde du med diett og sånn da? For du var jo i knallform. Stemmer det, vet du. Nei, det var... skal være helt ærlig da, så... De første dagene så var det bare å gå for de seg det man kunne. Så liksom, første tur på butikken så var det alt mulig rart. Da var det yoghurtnøtter og is og etter pokkeren hva det ikke var. Og det var greit liksom, for da hadde man jo hatt cravings en god stund. Og så tenkte jeg, så hadde jeg et opplegg med coachen, så tenkte vi kanskje vi skal sette oss på reverse diet. Det som sa han var et godt forslag, så sa jeg ja. Hadde jeg 3 dager med diett igjen, og det bare kjente jeg at hell no. Jeg kan ikke ha så hard struktur akkurat nå, fordi det var bare en helt sånn merkelig situasjon å være i. Så creds hvis noen klarte å gjennomføre en 100% reverse diet under koronapandemien, det er creds. Så jeg tok min egen approach, jeg sa jeg prøver på egen hånd, tracker inn litt vekt og litt sånne ting underveis nå, frem til vi vet noe mer om nye konkurranser, dator å forholde oss til. Så jeg tok det egentlig bare litt sånn, kall det intuitivt da, selv om det ikke er helt intuitivt når du er på det nivået. Kroppen er jo aldri mett, på en måte. I know. Jeg tok det litt som jeg ville, egentlig. Jeg gjorde det litt som jeg ville. Mm. Jeg må si det. Jeg spiste meg opp ganske bra. Gikk opp til, kall det normal vekt igjen, som jeg har pleid å ligge på. Hvor mye over er det da? Det var vel 10-12 kilo. Mm. Men det var ganske ubehagelig faktisk å gå opp igjen. Det var nesten verre å gå opp enn å gå ned litt sånn på kroppen, fordi den hadde det liksom litt vondt. Fordi vi gikk jo litt fort kanskje opp igjen, fordi at det som også var litt av casen her er at vanligvis så jobber jeg som PT og på gulvet ganske mange timer hver eneste dag og trener hver dag, og det er ganske strukturert, og jeg var jo inne i liksom en veldig god rutine på det tidspunktet. Så det å gå fra liksom veldig mye aktivitet til veldig liten aktivitet, liksom en gåtur om dagen, en økt om dagen hvis jeg er flink, liksom. Det skjedde jo ikke hver dag engang. Det merket kroppen. Så jeg tror kanskje at det var jo min første, kall det ordentlig off-season, fra å gå fra en konkurransediet til å spise meg opp igjen. Men jeg tror og håper at neste gang nå vil det bli føles litt bedre på kroppen å legge på seg igjen, og kanskje en litt mer gradvis approach, og jeg kan trene og bruke den maten og energien på en mye bedre måte enn det jeg klarte nå, da. Mm. Men jeg følte meg jo helt konge. Jeg hadde masse energi. Jeg lå og svetta natten endelig. Jeg hadde bare fryset konstant i 3 måneder. Jeg lå og svetta bare, yes. Og kjente at bare alt funket, og jeg hadde jo alt for mye energi på en måte. Så og menstruasjonen min gikk vekk ganske tidlig, eller sånn halvveis i dieten sist. Og etter bare 4 uker med spising, så var den back on track. Så det er bare, yes, nå er kroppen liksom... Den føltes fort veldig bra igjen da, av å gjøre det sånn. Mm. Jeg har jo bare prøvd å gjøre det sånn, så jeg vet ikke. Mm. Mm. Så, nei, så positivt og negativt, jeg vet ikke. Spesiell erfaring. Meget. Og sen da, så fort NM ble... at det blir NM, så fort det ble offisielt, da... Begynte du på diet igjen, eller? Ja, nesten. Fordi min kjære coach da, sa, det ble, jeg husker ikke helt når vi fikk datoen på det, men det var vel ganske sånn slutten av mai, det var ganske tidlig på en måte. Mm. Bare, ok, og så jeg, for i mitt hod, altså jeg begynte å telle litt ordentlig kalorier igjen, og veie opp og gå tur og gjøre ting. Begynte preppen min egentlig 1. juni, for det var mandag, det var så perfekt for meg da, i mitt hode. Det må være litt sånn... Så, OCD, OCD. Ja, litt sånn. Og så sa jeg sånn... Men han, så sa jeg til coachen at... Ja, hva med mandag 15. juni da, for det var da gymmene skulle åpne. Så sa han sånn, nei, vent til midten av juli, du. Jeg bare, hæ? Ja. Så jeg gjorde det litt sånn på egen hånd fra med 1. juni. Men dro på en hyttetur, spiste litt mat, drakk litt alkohol, altså tok ut det siste på en måte. Sånn at jeg fikk en ordentlig strukturert diet fra andre uka i juli kanskje. Men begynte selv litt sånn 1. juni da. Så jeg forberedte meg ganske tidlig til at det skulle skje igjen da. For jeg følte jeg bare ville komme litt on track igjen med rutiner, fordi man går litt ut av det. Mm.
Og litt sånn for å føle meg vel til å begynne på jobb igjen og ja, Skjønner. på gymmet. Hadde litt sånn singletangst, det kjente jeg de første ukene da jeg var tilbake på treningsstudio. Ja, ikke sant. Ja, tellingen. Men da når du begynte på dietten, føler du at kroppen svarte på samme måte så som den gjorde når du begynte da tidligere? Første gangen, så å si? Nei, langt derifra. Dessverre. Altså første preppen, det er første gang jeg noen gang har gått ned til en så lav kroppsvekt siden jeg begynte å trene. Har aldri veid så lite. Og det gikk ganske greit. Ikke noe ekstra cardio i veldig stor grad. Jeg gikk liksom 10 minutter på mølla når jeg før trening, kanskje 10 minutter etter. Gikk en kveldstur hvis jeg hadde tid, men det var ikke noe must, rett og slett. Og kaloriene lå ganske høyt hele veien. Helt inn mot slutten. Mens nå så starta jeg der jeg gjorde det sist, men det slapp ikke, altså. Det var kroppen ikke helt gira på å gå ned igjen så fort. Nei. Det likte veldig godt der. Jeg vet ikke. Så nei, det gikk ikke like fort ned. Det gjorde det ikke. Men kunne du ligge like høyt på kaloriene, eller har du vært nødt til å gå enda lavere? Ganske mye lavere, ja. Sånn at jeg, for det første, i så lavt som jeg har vært nå og i de siste ukene, lå jeg ikke i det hele tatt sist gang. Og snitter vel kanskje på ja, jeg vet ikke, altså jeg har ligget omtrent nesten 500 kalorier mindre om dagen enn det jeg gjorde sist gang. Og jeg gjør mer denne gangen. Ja. Mer cardio, mer ja, så den har litt vanskelig for å gjøre dette her en gang til. Jeg vet ikke hvorfor. Det er vel mest sannsynlig at den forbrenningen din rakk ikke å komme seg helt fra forrige diett, ikke sant? Det er på 11 uker fra det avslutta til jeg begynte på'n igjen med underskudd. Det er ikke Nei, det er nok ikke det. nok. Så Kanskje ikke det. det er en mye tøffere diett nå, da. Ja, mye tøffere nå. Det skjønner jeg. Jeg skal bare si ha det til kona mi. Hun Kjør på. skal jeg dra bortover helgen. Ha det, baby! Jeg er gressenkling i helga. Ikke sant? Jeg er i fest! Nei da. Å faen. Så man kan si at du er litt småsliten nå, da? Det kan man trygt si, ja. Det tar på. Samtidig så jeg vil jo at det skal være litt hardt. Og det gikk det var hardt sist. Det var det. Det var tøft, liksom. Og jeg hadde noen kvelder hvor man griner, selvfølgelig. Man bare er så sliten at man ikke sant. Men samtidig så hadde jeg jo ikke så lavt inntak. Jeg hadde ikke sant. Så det var ikke så hardt som jeg trodde det skulle være. Så det at denne gangen her nå, og jeg fikk aldri fullført heller, så det var bare sånn, ok, i mitt hode så bare skjedde aldri noe av det, på en måte. Selv om det ligger der som en erfaring. Sånn at det at det er såpass hardt nå, det føles jo selvfølgelig grusomt. Samtidig så tenker jeg at det vil bli en dobbel, om ikke 10 ganger så stor mestring å komme på den jækla scenen en gang for alle, da. Og vite at det som man har jobba seg gjennom 2 jækla prepper, liksom, begynte i september i fjor. Og liksom, nå er det oktober i år, og det er fortsatt ikke har jeg stått på scenen, og det er bare konstant kjør. Så jeg tror den dagen der, Den blir stor. så 10 ganger så stor mestringsfølelse første gangen nå enn om jeg hadde faktisk gjort det i mars eller april. Ja, jeg ser den. Jeg ser den. Treningsmessig og sånn, har du trent det samme under hele Kan si det sånn. Jeg pleier å variere litt opp treningsprogram og litt periode med det. Men så var det har vært litt spesielt nå som det har vært denne korona opplegget. Fordi når gymmene åpna igjen, så er det sånn at du må vaske etter hvert eneste eller hver ting du har vært på, tatt på. Alle vektskiver, alle stenger. Du kan ikke supersette. I hvert fall ikke hvis det ikke er på samme sted og du har kontroll på at ingen tar på utstyret ditt mens du holder på. Sånn at det har gjort det for min del litt kjipt og vanskelig å gjøre f.eks. bryst og rygg på samme treningsøkt. Litt fordi jeg liker å supersette og få den gode pumpen imellom. Altså, ja. Hoppe fra hangups til benkpress. Men
Det er selvfølgelig mulig å gjøre unntak, men det har blitt litt mer naturlig at jeg bare har valgt å kjøre én muskelgruppe hver dag, da. Så jeg har kanskje gjort og hatt treningsprogrammet litt lenger enn jeg har pleid å gjøre det. Så jeg har omtrent hatt samme trening nå fra det åpna i juni. Rett og slett på grunn av at det med vasking og hva som er beleilig og ikke, da. Skjønner. Styrer du treningen din alene, eller er det coachen som styrer det? Styrer jeg faktisk alene. Så all trening og aktivitet styrer jeg selv. Og jeg styrer for så vidt all mat selv, unntatt eventuelt de siste ukene hvor jeg får beskjed om at du skal kun spise det og det og det og det. Ellers så er det makroene jeg får justert, da. Ok. Så nå har da makro å følge, altså hvor mange kalorier og hvor mye av de kaloriene som skal være proteiner, karbohydrater og fett. Og så resten styrer jeg egentlig sjøl, og hvordan jeg legger opp den maten, da. Ja. Ja, Til jeg får beskjed, selvfølgelig. ikke sant. Ikke sant. Enkelt rutine mot slutten. Ja. En ting jeg må kommentere, det er jeg har sett noen løft som du gjør. Du kjører blant annet, jeg har sett deg kjøre mark, er det med 150 kilo, 140 kilo? Du er sterk. Ja, man kan jo ikke være noe annet. Det er jo veldig kjedelig, da. Å bare gå rundt og være svak. Det Ja, men driver du er sånn imponerende sterk, altså. Å ja, jo, ja, kanskje. Det fins jo selvfølgelig mange mye sterkere enn meg. Men jeg har alltid vært veldig trigget av å prøve å bli så sterk som mulig. Og jeg var jo inn, altså starta rimelig tidlig når jeg begynte å trene, og bikke meg inn mot styrkeløft. Men jeg fikk kjapt en litt sånn vrien hofte. Jeg var vel litt for ivrig. Du vet, en typisk nybegynner når alle på gymmet bare ny PR hver uke. Og det tror jeg ikke var så lurt. Så jeg har gjort noen sånne dumme gymbro-feil, da. Det har jeg absolutt. Men så da ble det liksom aldri styrkeløft. Men det har alltid liksom ligget sånn OK, kanskje en dag hvis jeg liksom var helt, kall det, skadefri eller vil gå inn for det. Men jeg er bare for glad i den byggestilen, tror jeg. Jeg elsker å løfte tunge baseløft, men det er liksom ingenting som slår liksom sånn byggetreningen. Altså sånn by Pumpe. heart. Et passion for det. Ja, pumping. Ikke sant. Men ja, nei, jeg må være litt sterk, altså. Men om det skulle bli styrkeløft, er det da alle tre løftene? Er det da benk, mark og bøy, eller er det kun mark, eller? Håper jo alle. Jeg håper jo alle. Men ettersom at det har vært noen småskader med noen kne og noen hofte, så har det vært bak i bordet, aldri hatt problemer med noe benkpress enn så lenge. Så jeg har aldri fått bygd opp knebøyen min skikkelig, og det irriterer meg grønt. Men hvis jeg kjenner på det, og at det går greit, så ville jeg gjort selvfølgelig alt. For det er det som er mest prestisje. Det er jo det som er styrkeløft. Jeg kan ikke kalle meg styrkeløfter hvis jeg bare gjør benkpress. Ikke På en sant. måte. Så det er liksom litt all or nothing, men verste fall scenario, benkpress kanskje. Hvor lenge har du trent styrke, og hvordan kom det seg at du begynte å trene styrketrening? For det første, hvis jeg går litt tilbake i tid, for jeg begynte å trene ordentlig strukturert på gym for 7 år siden, er det vel nå. Og før det så har jeg alltid vært veldig opptatt av estetikk og liksom, men jeg har aldri, i ungdomsårene, barneårene, så visste jeg ikke egentlig at man kunne trene kroppen til å se annerledes ut. Så jeg tenkte jo bare klær, sminke, hår, mote, design. Ja da. Så jeg trodde liksom at man hadde den kroppen man var født med, og det var det. Og de som hadde stor rumpe, var bare heldige. På en måte. Men så skjønte jeg det at Eller ja, så begynte vel man å feste og drikke og ha det litt gøy, da. Ganske, ja. Og så begynte man å kjenne det på kroppen. Så jeg kjente at etter russetida, da var jeg ferdig. Men det var egentlig digg, for jeg har hatt en skikkelig ungdomstid. Men etter russetiden da så kjente jeg at nei. Og jeg hadde jo et par runder med noe treningsstudio før det, men det ble jo aldri noe seriøst. Ikke sant? Jeg gikk på treningsstudio, kjørte noen biceps curls, kom tilbake dagen etterpå og gjorde det samme. Hadde betennelse i bicepsen en uke etterpå. Prøvde å ta solarium, lå med armene rett opp. Så jeg tenkte at dette er ikke noe for meg. Det var jo selvfølgelig feil. Det var feil trening bare, som jeg gjorde da. Så nei, så da begynte det egentlig seriøst, jeg kan si høsten 2013, da. Å trene styrketrening. Og
Det er nesten så man ikke husker liksom helt hva som gikk av toppetasjen på det tidspunktet. Men det jeg husker veldig godt, var at jeg bare bestemte meg nå. Nå skal jeg gjøre det. Nå skal jeg endre kroppen min, endre fysikk. Jeg hadde sett andre damer gjøre det før meg. Og så jeg gjorde bare, ok, da satte jeg meg ned på PC-en en søndagskveld og bare, ok, til uka, nå skjer det. Så da gikk jeg inn på internett, så jeg aner ikke hvilken nettside jeg fant disse tingene fra, men jeg bare, ok, prøvde å finne hva som var best mulig trening, og jeg hadde jo en hel dag dedikert til underarmer. Så jeg sto og gjorde så mye underarmstrening at du vet hva. Men det var fordi det var en eller annen svær kar på en eller annen nettside, sikkert noe teenationbodybuilding.com, noe i den duren, som sa det at du må trene underarmer, hvis ikke så er du ikke en bygger av det, ikke sant? Så da gjorde jeg det som han sa. Da var det mye underarm og mye biceps curl sittende, med sånn sittende skrå med, liksom, hvor du ser ned på biceps og sånn. Og ja, nei, så masse abs selvfølgelig. Altfor mye abs og cardio og gudene vet. Men da satte jeg meg ned og skrev et sånt Word-dokument. Bilde av alle øvelsene ved siden av hva jeg skulle gjøre. Og lagde liksom et program av det. Og så da bestemte jeg for at nå gjør jeg det. Og da bare endte jeg opp med å gjøre det. Og så hadde jeg allerede da møtt Marius, som er min kjæreste og samboer. Og han var litt inne i styrketrening og hadde litt bedre kropp enn meg på det tidspunktet, syns jeg selv i hvert fall. Og så litt opp til at han var godt trent. Og han skulle da begynne i militæret den høsten. Så det som skjedde, da hadde han kanskje 7-8 uker før han kom igjen på perm. Så da var jeg jævlig motivert da, for å liksom, ok, nå skal han opp til nord. Og da har jeg 8 uker på å komme i form til han kommer ned igjen på perm. Så jeg var litt sånn, ok, nå er det 7 uker til han ser meg, liksom. Ok, hva kan jeg gjøre på den tiden? Så jeg husker jeg liksom sto og jogga på tredjemølla, og så jeg for meg han og bare, herregud, nå er det 5 uker til han skal komme. Jeg bare, ja. Så det begynte på et eller annet vis på den måten der. Da ble jeg på en måte motivert av å komme i form til noen, men også, ja, vet ikke, for meg selv. Kom du i form da? Hva sa du? Kom du i form da? Ja, jeg fikk faktisk ganske raskt resultater. For jeg var bare på sånn kjip sted uansett. Jeg hadde jo aldri trent noe særlig. Jeg har aldri vært noe utøver før. Aldri, jeg har ikke noen bakgrunn fra idrett annet enn dansing. Og ikke noe sånn spesifikk dansing, mer hiphop og ja, så ikke noe sånn freestyle hvor du gjør masse hopp rundt omkring. Så jeg hadde en ganske kjedelig kroppsfasong til å begynne med. Så det var kanskje ikke så mye som skulle til, jeg vet ikke. Jeg var litt sånn firkant. En tynn firkant. Så bare å få ut litt her og litt der og litt der, så gjorde det susen, det, altså. Men si først, etter første året så skjedde det litt, og etter andre året skjedde det mye. Det kan jeg vel si. Første året var litt sånn, du vet, man prøver, feiler, gjør mye arm, bruker mye unødvendig tid på gymmet. Så jeg skulle selvfølgelig hatt en PT da, eller en online coach som kunne fortalt meg akkurat hva jeg skulle gjøre, så jeg hadde sluppet å bruke opp veldig mye tid på disse unødvendige treningsøktene da. Men det kom meg i gang. Kostholdet på den tiden da, var du like nøye med kosten som du var med trening? La du like mye i å finne riktig måte du skulle spise på, liksom? Det stemmer. Jeg gjorde det, vet du. Og jeg husker jeg printa ut alle disse fjerde A4-arkene med helt sånn blanke med liksom Monday abs sto det, og så bak der, ikke sant? Bla, bla, bla. Og så var det kosthold da. Jeg husker jo ikke helt hva det sto på dette, men jeg hadde jo da søkt om fitness, diet, var sikkert 1000 kalorier da, ikke sant? sånne greier. Det skjønte jeg fort at det ikke funka. Og jeg jobba på kafé også. Og elska jo å lage min egen kaffe latte, selvfølgelig. Sånn at det ble vel ikke en sånn blodseriøst på den kostholdsfronten. Og jeg hadde en sånn greie at som egentlig funka ganske bra. Men jeg, selv om jeg hadde vært følte meg litt ferdig med festing, så var jeg også ingen av vennene mine var nødvendigvis det. Sånn at det som skjedde, var at hver lørdag så var det ute på byen. Så det jeg gjorde da, var at jeg jobba jo mandag til lørdag. Og så etter til lørdag så var det siste treningsøkt den uka. Da var det å gå på tredemølla, kjøre cardio eller et eller annet sånn. Og så var det hjem, sove en times tid. Og så var det opp, ta en tacolefse og ut på byen. Og sånn gikk liksom ukene da. Så det var sånn ikke superstrukturert kosthold, i og med at jeg dro ut på byen og drakk litt og spiste litt chips på fredagskvelden. Men ikke noe sånn at jeg prøvde jo å følge en eller annen form for kostholdsplan, men gudene vet egentlig hva som skjedde med den. Faktisk, tror jeg.
Men jo, også, jo, en ting jeg gjorde, apropos faktisk når jeg ser den proteinfabrikken her, det er en av de første tingene jeg gjorde samtidig som dette treningsprogrammet og sånn som jeg drev og lagde sjøl, var at jeg gikk på proteinfabrikken, og så var det en sånn kom i form jentepakke, hvor jeg fikk sånn jenteproteinpulver med jordbærsmak, og jeg fikk noen kreatingreier, og det var, ja. Så jeg gikk for noe sånn der, da. Så jeg kjørte liksom, jeg gikk ganske all in, og jeg hadde sånne løftehansker fra Better Bodies, og jeg følte meg så kul når jeg gikk på mølla og varma opp og tok på meg disse hanskene. Jeg var så jævlig kul, så sto jeg sånn, ikke sant. Jeg så ut, altså, men jeg gikk all in, da. Så det var proteinshake etter trening, og jeg gjorde som jeg skulle. Men, og dro ut på byen på lørdag. Det må jo bli bra da. Ja, det må jo det. Det går jo ikke feil. Men hvor lenge trente du sånn på egen hånd før du tok hjelp av noen, eller spurte noen om litt tips og råd og Nei, altså så hvordan var det? Det var, altså, jeg hadde først et år hvor jeg trente mye på egen hånd, egentlig. Men etter litt over et halvt år så bytta jeg treningsstudio. Og der var det ganske flinke folk som trente. Shoutout til Avancia Ski, alle som har vært der. Og der var det styrkeløftere og strongmen som holdt på primært, og de menga vi oss med. Hun ene venninnen min på den tiden var sammen med han ene, så da var det veldig naturlig at jeg lærte meg markløft og knebøy og disse store løftene. Så jeg fikk jo fort mye tips og råd fra de som var godt trente. Og jeg spurte liksom, jeg vil ha så store skuldre som mulig, hva er den beste øvelsen for skuldre? Skulderpress. Ok, da gjorde jeg masse skulderpress. Så da fikk jeg på en måte en Det var litt svart-hvitt på det, men jeg fikk i hvert fall ganske mye hjelp og råd allerede da. Så da var det kanskje jeg hadde trent 6-7 måneder da, aleine med dette online-programmet som jeg hadde laget sjøl, da. Og mye inspirasjon sikkert fra Instagram og fra alt dette greiene her. Så tok det litt på dagen. Men kanskje fra og med da så var det fra styrkeløftere og sånne ting hvor jeg fikk tips. Og da var det liksom nedtrekk, benkpress, skulderpress, knebøy, markløft, beinpress, utfall. Alle det faste. Så jeg begynte ganske tidlig med i hvert fall gode fungerende øvelser, men etter da et år der igjen, så studerte jeg til PT allerede. Wow. Sånn at jeg bestemte meg ganske tidlig for, fordi at dette var da mitt friår etter videregående, til å ta opp litt fag og sånne ting. Og da bestemte jeg meg for å begynne å trene og alt dette her. Og så fant jeg ut at dette her var jo dritfett. Dette er jo meg. Dette er jo meg. Hvorfor har jeg ikke gjort dette før? Og jeg liksom folk bare jeg kjøpte jo inn alt dette greiene her og ville jo se så pro ut som mulig hele tiden. Jeg ville jo se ut som en fitnessutøver selv om jeg ikke var det. Og da fikk jeg jo til og med spørsmål, skal du stile bikini fitness? Jeg bare oi, jeg vet ikke, kanskje, ja. Så jeg fikk jo tanker i hodet rimelig raskt, da. Men ja, etter kanskje da, hva blir det da, halvannet år, så valgte jeg å studere til PT allerede. Visste ikke at jeg skulle bli PT nødvendigvis, men jeg ville bare, jeg var så dritlei alt det på nettet. Nei, du må spise det, nei, du må spise det, du må trene sånn, nei, sånn, nei, sånn, nei, sånn. Så jeg tenkte, fader, nå skal jeg lære meg dette her 100%. Og det var liksom da jeg skjønte at, og hvordan alt hang sammen, og trening, alt dette her. Så ja, halvannet år inn så begynte jeg i hvert fall å lære ting grundig. Men jeg har alltid lagt opp treningen min sjøl. Slash sammen med min samboer, fordi vi har jo nesten alltid trent samme program og liksom lagt opp dette sammen. Fordi vi studerte sammen, derfor. Så han var han òg. Ja da. Så felles interesse der. Skjønner, skjønner. Og du sier lysten å konkurrere, kom den allerede da? Ja. Definitivt. Jeg hadde jo lyst til å konkurrere omtrent før jeg begynte å trene, men uten bare sånn en vakker dag om 10 år. For jeg skjønte jo at det, sånn som jeg så da, var lang, lang vei å gå. Men jeg ble jo veldig motivert av hver minste ting som skjer. Jeg tror det er litt viktig òg, bare sånn kjapt inn på det. At man ikke bare skal se sluttresultatet, men nyte litt de små tingene som man alltid gjør, som man får forbedring i, da. Men veldig tidlig kom den lysten til å konkurrere. Og spesielt, jeg husker den ene kommentaren, og den glemmer jeg liksom aldri, når jeg liksom hadde på meg den der jakka fra en eller annen sånn gymgrossisten merke eller hva det var for noe, som liksom var litt sånn. Jeg prøvde å se ut som jeg var blodseriøs, da. Jeg prøvde å se ut som jeg kunne det jeg gjorde. Og da med en gang jeg fikk den kommentaren, ja, stiller du i bikini fitness? Da kjente jeg at ja, en dag, kanskje, om 10 år.
Men det var egentlig Woman's Physique jeg drømte om. Det var det. Er det det som er sluttmålet? Jeg vet ikke nå lenger, nemlig. Det er fordi det er de damene jeg har sett opp til som har drevet med Woman's Physique. Det har liksom vært Anna Lynn Bailey og hele den regla der. Sånn at det ble automatisk de jeg så opp til når det gjaldt trening og inspirasjon og hvordan de så ut. Og jeg bare syns at jo mer muskler, jo kulere er det. Uten at du går all the way in som Iris Kyle, liksom. Helst dopingfri. Men jeg klarte ikke helt å skjønne hvordan jeg skulle klare å få til en sånn look naturlig. Så jeg tenkte jeg får bare kjøre på, så får vi se hvor jeg lander om 10 år. Og så får vi bare se hva kroppen min klarer. Men nå som jeg da har peila meg inn på body fitness, og fikk høre da fra han coachen at det var det jeg skulle gjøre. For jeg sa sånn, ja, jeg har en liten drøm om Woman's fysikk i utgangspunktet. Det her er jo bare et år siden. Hadde jo fortsatt litt den der fysikk i hodet, selv om, ja. Men han sa at det er nok body fitness vi må gå for i første omgang. Og etter liksom å få på de hælene og tenke, se for seg den sminken og den fine bikiniene, så tenker jeg, jeg syns det er litt finere. Jeg syns kanskje det er litt med meg, for jeg er egentlig ganske feminin av meg. Jeg elsker å pynte meg. Så selv om jeg liksom liker den der litt hardcore treningen og boff, boff, og skriker litt og grynter på trening og løfter tungt, så liker jeg veldig godt det feminine over det også. Så jeg, om det blir Woman's Physique en dag, det vet jeg ikke. Faktisk lenger. Start. Enn om jeg har det, men ja. Starta med bodyfitness i hvert fall. Og det, ser du på bodyfitnessutøvere? Det finnes mange bra bodyfitness som er rimelig jacky, altså. Det ser helt rå ut. Det ser helt rå ut. Og det var en sammenligning nå fra tidlig våres, hvor det var et show. Det var et par forskjellige, jeg lurer på om det var NPC versus IFBB, eller var noe greier. Men i hvert fall så, det var i hvert fall ikke noen forskjell omtrent på de som stilte Woman's Physique og de som stilte body fitness. Det var et ekstremt nivå, men det er bare sånn, ok, så du, det er nesten bare hælene som skiller dem nå, altså. Det er helt vilt hvordan de damene ser ut på toppnivå. Så jeg tror det blir bra uansett, ja. Og da kan du liksom få, de skal jo ha så hard muskuløs look som mulig på et vis, bare at du skal være også veldig feminin og vakker, da. Så ja, jeg tror nok den er litt mer, altså jeg synes det er litt ekstra, det er rett og slett hardere å gå på de jækla hælene, altså. Enn å bare stå der barbeint og flekse, selv om fleksingen er litt kulere. Så jeg synes det er litt kult det også, at det er litt vanskelig å gå på de hælene på mange, og det er litt prestisje, du må trene ganske mye på de hælene for at det skal se bra ut også, så det, ja, det er hardt i seg selv. Hvor mye tid legger du i poseringstrening? Det, når det er en, jeg har jo ikke gjort så mye av det før jeg begynte å preppe for det første fra i fjor, men jeg har alltid liksom posert litt sånn selv i speilet. Så det, falt, det var ikke sånn at jeg hadde veldig lang vei å gå. Men det er klart det måtte jo endres liksom fra å stå her oppe til å faktisk få armene ned. Det var den faste, det bygge der, ikke sant? Men det skjønte jeg fort at det ikke var så veldig pent da. Men så fra typ ingen til å være i prep nå, så prøver jeg å få til så mye som mulig. Så gjerne litt mens jeg trener, typ hver dag, bare for å få litt kontakt med muskulaturen. Og så legger jeg inn egne poseringstreninger stort sett de dagene jeg er på jobb, mandag til fredag. For der har jeg mulighet for å låne sal, siden jeg er på treningsstudio. Så jeg sørger for at salen er ledig, og så tar jeg på meg hælene og går gjerne en runde eller to inn på der etter trening hvis jeg har tid, eller så må jeg være igjen på kvelden for å gjøre det. For jeg synes det er rett og slett vanskelig å gjøre det hjemme. Veldig liten leilighet, jeg vil gjerne gå liksom og ha den, det er ingen unnskyldning, men jeg bare, man er så sliten og så tung i kroppen, og det å liksom stå på ser i stua, det er ordentlig hardt. Så enn så lenge så gjør jeg det stort sett mandag til fredag på jobb da, i mellomslaget, når jeg har tid. Du sier du, ja, du begynte jo på prep da for ett år siden, cirka da, litt over ett år siden. Hva var det som fikk deg å bestemme deg at nå skal jeg stille, eller nå har jeg lyst til å stille, nå føler jeg meg klar til å stille? Det har vært litt flere faktorer som har vært med på å velge, altså, for det, jeg har jo fått spørsmål før og så videre, sånn, ja, skal du noen gang gjøre det og sånn, og hvis jeg har liksom kommet inn på samtaleemnet, så er det sånn,
Nei, det er i hvert fall 5 år til. Jeg har vært livredd for å sette i gang. For jeg tenkte jeg kommer aldri til å få det til. Å, herregud, hvordan skal jeg klare det, liksom? Jeg klarer ikke engang å skjede meg ned til sommeren mer enn 5 kilo. Hvordan skal jeg klare 10? Og har liksom ikke hatt helt troa på meg sjøl, for det første. Og har ikke helt visst hva jeg har hatt under skinnet. Selv om jeg har trent og liksom følt meg bra, så har det ikke vært liksom, jeg har ikke følt at jeg har vært på et fitnessnivå enda. Men så begynte jeg å føle at kanskje er det kanskje på tide. Ser jeg så gæren ut? Jeg vet ikke. Og så har det vært økonomisk også, som har valgt at jeg også venta en stund. Og av respekt for sporten at jeg har valgt å vente ganske mange år før jeg valgte å i det hele tatt prøve meg inn. Og det som skjedde, var at jeg da har jo fulgt med på fitness i Norge allikevel. Og så hatt litt problemer med å tenke sånn, OK. Den dagen jeg velger å spørre en coach om hjelp, så vil jeg gjerne at den coachen skal være så ærlig som mulig. Og jeg vil ha et nei hvis jeg ikke passer inn i fitness, for jeg vil ikke stå og drite meg ut. Jeg vil ta det blodseriøst, og hvis ikke jeg passer inn, så passer jeg ikke inn. Og da må jeg eventuelt trene mer, eller bare legge drømmen fra meg. Og så jeg da at Team Fit Together la ut på Instagram, vet du. En post her i sommer, så var det en flott video av Remet som var helt rå på poseringstrening i salen deres. Og så sto det Er du vår nye fitness Er du vårt nye fitnesstalent? Spørsmålstegn. Send meg DM eller et eller annet sånt der. Og jeg bare Å, fy faen! Kanskje det er meg? Jeg bare følte at den snakka til meg. Så jeg bare Er jeg talent? Kanskje jeg er talent? Så jeg bare Hallo, ja, jeg vil gjerne få en sånn sjekk, da. Og så svarte jo Jesper tilbake med en gang. Og så sa han sånn Ja, bare kom på samling og sånn. Og da kom jeg, så møtte jeg opp da. Og da var faktisk du der. Da var du i prep, faktisk. Ja, ja. Det husker ikke jeg. Så fleksa med Jesper inne i Drammens Drammensveien der, holdt jeg på å si. Drammen. Union scene. Det stemmer. Og da sto du og fleksa, så han sa det at vi skal samle klokka 12 eller noe sånt. Kom 11:30, så kan vi prate litt og ta en formsjekk. Så kan vi se hvordan det ligger an. Så kom jeg der, så står dere og flekser der og bla, bla, bla. Men da var du ferdig, tror jeg, med din posering. Og så prata jeg litt med Jesper, litt om verdier, tanker. Og så fikk han se kroppen min, og så sa han nei, du er klar, du. Og da var det bare å sette i gang, da. Så det var liksom at jeg måtte bare først liksom Ja, bare det å vite at Team Fit Together og Jesper, som da er en såpass seriøs og flink coach, ga meg grønt lys. Da var det ikke noe tvil, på en måte. Men det var det jeg trengte, den ærligheten. For jeg sa det, jeg er ikke ute etter å bare stille for å stille. Jeg vil gjøre det bra, og jeg vil ta det seriøst. Jeg vil ha ordentlig oppfølging. Jeg vil ikke bare liksom bli satt på en scene fordi du skal tjene penger på meg. Det vil ikke jeg. Dette er en stor investering, så hvis jeg er klar nå, så gjør jeg det. Hvis ikke, så venter jeg gjerne. På en måte. For det er ikke noe rush for meg. Jeg må ikke gjøre det nå. Men jeg vil gjerne vite hvor langt har jeg igjen, eventuelt til jeg er god nok til å stå på en scene. Men da var klarsignalet med en gang. Så jeg bare OK. Let's do this. Var det godt å få den tilbakemeldingen? Var du liksom nervøs før du gikk dit? Liksom, hva skal han si? Og jeg sa ikke noe til noen. Jeg sa ikke noe til samboeren min. Ingenting at jeg hadde vært i kontakt med Fit Together. Og så var det ingen som visste at jeg engang tenkte på den drømmen. For det er bare noe som har surra i hodet mitt hver eneste dag de siste 7 årene. Eller daværende 6 årene. Og folk har visst at jeg liksom har interessert meg for sporten og bla. Det er ikke en måte på. Men akkurat den dagen der var viktig for meg at det bare var meg da, og min drøm som skulle snakke sammen. Så var ikke før etter at jeg hadde vært der at jeg tok i telefonen og bare hei. Bare så du vet, så er jeg på vei hjem fra Drammen, og jeg skal stille i Body Fitness. Ha det bra! Yes! Sett deg et halvt år. Så nei, det var veldig deilig å få den bekreftelsen, absolutt. Å vite at det endelig kan liksom sette i gang arbeidet, da. Ja, det forstår jeg. Men ble motivasjonen enda større da etterpå? Ja, absolutt. Jeg ville jo bare sette i gang med en gang. Så jeg gjorde det på en måte litt, det. Jeg husker ikke hva jeg gjorde engang. Ja. Men det var vel en søndag, så det var jo bare å være gira på treningen på mandagen i hvert fall. Det var ikke noe tvil om. Men det var body fitness da fra første begynnelse. Det var ikke bikini, var aldri tanken engang? Nei, helst ikke det. Sånn for min egen del, jeg følte meg ikke helt som en bikinijente. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg hadde ikke så mye innsikt i bikiniverden, men bare det jeg kunne se, og hvordan de så ut på scenen, så ville ikke jeg ville ha en enda hardere look.
Og jeg skjønte, og fikk jo prate en del med Jesper også den dagen, og litt om forventninger til body fitness versus bikini fitness. Og hvordan fysikken min så ut, og både fra den genetiske siden og hvordan jeg har trent den opp. Og han sa det at jeg for eksempel passet ikke inn i wellness enn så lenge, fordi de har gjerne også større underdeler enn overdeler. Mens jeg hadde en ganske god symmetri allerede, så han sa det at det er jo definitivt best for min del, da. Og da får jeg altså den looken jeg ønsker å se på min kropp også til syvende og sist. Den litt ekstra harde, full av blodårer, typ holdt jeg på å si, den skarpe looken, da. Det Så er det er ikke noe tydelig. det du liker, det er crispy looken med masse blodårer, Det steinhard. er kult. Ikke sant? Det er veldig, veldig kult. Og nå, hvor lenge er det igjen til NM nå? Er det 6 uker eller noe sånt? Wow, bare 5 uker? 5 uker. Ja. Så det går fort. Er du nervøs? Har føltes som en evighet, da. Men samtidig så er det 5 uker, men jeg klarer liksom ikke å skjønne at det skal skje. Og så var det sånn, det var så utrolig uvirkelig første prep. I og med at dette var helt nytt for meg, og var litt sånn der, og bare skjønte ikke at det skulle gå i det hele tatt. Og så plutselig begynte jeg å se at jeg kom i form, og bare herregud, nå skjer det, fader, nå er det 3 uker igjen. Og så skjedde det ikke. Så bare smack in the face. Og så jeg har fortsatt litt den derre, ja, det kan jo hende det blir, ikke sant? Eller jeg vet ikke hva jeg skal forklare det, men det er sånn, det er fortsatt så uvirkelig for meg, da. At jeg tror ikke helt jeg kommer til å innse det før jeg er der, egentlig. Jeg vet ikke. Jeg klarer liksom ikke helt å tenke at det skal skje. Jeg skal jo sørge for at det skal skje, men jeg klarer ikke helt å tro på at det skal skje. Det er bare sånn en merkelig følelse. Men ja, 5 uker. Men er du redd at det skal bli avlyst igjen pga. korona? Absolutt. Det hadde jo vært Jeg tror jo ikke det skjer. Og Nei. det er jo gang på gang. Men jeg sa, vi fikk jo beskjed 3 uker ut sist. Skjønner du hva jeg mener? At du kan, det er alltid en mulighet, men det skal nok fryktelig mye til på 5 uker nå. Fordi de testa den lockdown, og det hjalp egentlig ikke så mye i lengden, kanskje. Jeg vet ikke, ting er som det er nå. Så det ser ut som man har grei kontroll, så jeg tror nok ikke det er noe problem. Og vi har allerede hatt vår første samling med munnbind, så jeg er forberedt på alt mulig. At vi kanskje til og med må stå på scenen med munnbind. Sannsynligvis ikke heller, men jeg tror nok det skal mye til for at de gjør det her igjen, stakkars. Både for forbundet og atletene. Det hadde vært forbanna kjipt. Ja, fy fader. Eget online stevne uansett, altså, da må vi finne på et eller annet. For de kan ikke bare ikke komme ut med den. Nei. Nei. Nei, så, nei, jeg vet ikke. Det er nok ikke det at jeg ikke tror at det blir noe av sånn stevnemessig, men det er vel mer Ja, jeg har aldri gjort det før, og det er fortsatt veldig uvirkelig. Så ja, jeg må nesten ta det som det kommer. Bare gjøre jobben. Men har du satt deg noen mål, eller sånn plasseringsmessig? Hva er du fornøyd med? Hva er målet, rett og slett? Det har egentlig endra seg litt, kanskje, hvis jeg skal Fordi det var litt sånn første sesong, så var det jo, fikk veldig mye positiv tilbakemelding og sånne ting. Og folk bare 'Å, faen, dette vinner du, og dette fikser du, faen, du vinner og vinner.' Og da tror jeg til og med jeg hadde blitt lei meg og skuffa hvis ikke jeg vant, på en måte. Jeg var så forberedt på å vinne. Selv om det kanskje høres cocky ut, men det var så sykt målretta mot den der streken når jeg skulle vinne, liksom. Selv om det er også dumt i og med at det var første konkurranse. Jeg aner jo ikke om jeg klarer det engang. Men var liksom litt det mindsettet som måtte til for min del. Å ha troen på at jeg kunne vinne kanskje dette her, da. I hvert fall starte karrieren et eller annet sted. Mens nå er det litt sånn Selvfølgelig vil jeg vinne. Og jeg må jo bare ha finale. Jeg øver jo på iWalk, liksom. Jeg må jo bare få den jækla finalen. Samtidig så er året som det er, og ting har vært som det har vært. Og nå er jeg bare fornøyd bare jeg får den tannen på. Altså. Skjønner du? Bare du får kommet deg på scenen, liksom. Hvis vi bare får det overstått. Det høres jo forferdelig ut, men bare liksom Bare få satt i gang denne ballen, da. Få kommet på den scenen en gang for alle og bare begynt karrieren, liksom. Jeg skal ikke stoppe her, det skal jo holde på 10-15 år til. Så lenge kroppen duger. Men bare få begynt et sted nå. Og det er jo litt ålreit å komme på Si du får en andreplass, da, så er det sånn OK, next time. Ikke sant? At man har litt å jobbe for også. Så jeg er på en måte fornøyd uansett plassering, men jeg blir alltid litt skuffa hvis man ikke
Jeg ville blitt rimelig skuffa hvis ikke jeg får en finale på en måte. Men jeg vet ikke. Jeg tror det bare blir en litt annen følelse denne gangen. Å bare stå der i det hele tatt, kanskje. Det er takknemlig bare jeg kan stå der på en måte. Litt den. Jeg ser den. Jeg ser den. Ja. Men så da i våres, når det ble avlyst da 3 uker før, hvordan føltes det? Gikk du rett i kjelleren, eller var det litt sånn at ja, faen, nå kan jeg bare spise, eller hvordan føltes det, den følelsen der? Nei, jeg må jo bare være ærlig. Og jeg må jo si at jeg hata trening og fitness i hvert fall en måned. Bare sånn, jeg tenkte sånn, kommer jeg noen gang til å bli meg selv igjen? Jeg hadde litt den feelingen i kroppen, bare fordi jeg var bare så, man var så kjørt, da. Og man var så sinnssykt strukturert. Du har jo testa det her sjøl. Og bare den liksom dedikasjonen fra dag til dag, hvordan du bare står opp eksakt når klokka ringer, og det er liksom ikke et minutt for seint å legge deg. Du er så sykt flink og gjør akkurat det du skal. Til å bare ha full flex og ingen ser deg. Og så det ble noen dominospizzaer, og det blei noe, og det jeg bare ble, var liksom, var egentlig ganske sliten og lei trening på en måte. Så jeg vet ikke. Det var en sånn mild depresjonsstadie på et vis. Men det var litt sånn litt opp og ned fra dag til dag. Veldig spesiell tid. Veldig spesiell tid. Jeg er glad det er over. Jeg er glad det er Ja, over. fy fader. Traumatisk. Ja, ikke sant? Så det er godt at det er over. Og jeg kjente bare etter et par Altså, jeg er første økten tilbake på treningsstudio. Å, herregud, og jeg løfta markløft og hip thrust og bare dette er jo meg. Ja. Så det var ikke noe tvil, da. Men jeg var i tvil. Liksom, kommer jeg noen gang til å like fitness igjen? Og trening, kan jeg gå tilbake som PT og være stolt av meg selv nå? Jeg skjønte ikke helt Hjernen min bare var alle mulige steder. Og gikk fra å være dritstolt av meg selv 3 uker til jeg skulle stå på en scene, til å ha singletangst når jeg kom tilbake på treningsstudio. For jeg tenkte bare herregud, det er så Beklager ordet feigt. Ikke sant? Og det var jo bare tull, selvfølgelig. Men ja. I know. Ja. Jeg vet åssen det er. Og det var liksom, men jeg kjente jo nei da, det er trening. Det er det det skal bli. Vi kjører på. Ja da. Det var ikke noe tvil. Men akkurat i begynnelsen, ja. Det var mye tanker. Litt sånn love-hate. Formen din nå i forhold til 5 uker fra konkurranse i våres, hvordan er den? Er den bedre? Samme? Jeg vil faktisk si litt bedre, slik jeg ser den. Den ser litt mer muskuløs ut, faktisk. Det er mulig at jeg hadde noen fordeler med å bare kjøre på med spising og trene og holde det gående. Og ha et par gode måneder på gymmet før det ble ekstremt underskudd. Vet ikke om man kan være veldig adaptiv til treningen når man har vært på et sånt lavt nivå i kroppen. Men i og for seg syns jeg ser bedre ut. Men vekten har vanskelig Altså, den har stagnert mye mer og lenger denne gangen. Det er ikke sånn at den går gradvis hele tiden ned. Så det går jo også på huet løs. Da. Så du bare sånn Oi, jeg kommer aldri i mål. Og så er det sånn Oi, så trener jeg, så ser jeg 3 nye veins bare. Men sånn OK, da. Så formen er nok bedre. Jeg vil nok si at den er bedre. Men vekten Ja, halv kilo mer kanskje enn 5 uker ut før sist. Så jeg tror ikke det er noe Jeg tror jeg er ganske likt i rute. Kanskje litt utgangspunktet sånn kroppslig, fysisk. Alle som konkurrerer, sverger jo til den rebound-fasen som du får rett etter en konkurranse. Det er jo aldri noen gang man gainer så bra som du faktisk gjør da. Jeg har hørt det. Så det er ikke helt umulig at du har lagt på deg en god del muskler der, ikke sant? Jeg veit ikke. Kanskje. Så kanskje den halvkiloen du veier mer nå, er rett og slett at du la på deg litt ekstra muskler der? Akkurat det. Og det som også var litt kjipt forrige gang, var at i begynnelsen av februar så smalt det litt om i hofta mi når jeg gjorde en knebøy, som gjorde at jeg ikke kunne trene noe særlig quads fram til konkurransen. Så det gjorde at også låret hang litt igjen. Jeg følte ikke jeg fikk på en måte den ordentlige looken uansett. 3 uker ut syns jeg ikke det var bra nok. Så låra mine ser bedre ut nå 5 uker ut enn 3 uker ut sist.
Siden jeg får 3 timer eller noe sånt. Veit ikke, men det må være noe i den duren der. Så et par sånne endringer som jeg ser på som positivt, at det ble nå og ikke i vår, da. Og nå kommende 5 ukene, kommer du kjøre på enda hardere for å skrape deg enda mer, eller kommer du bare holde det gående nå, slik den formen du er nå? Ja, det blir nok hardere. Jeg har hørt noen rykter om det, ja. Og så er det om 2 dager så skal jeg på samling igjen, og det er en ny formsjekk. Og siste formsjekken var litt sånn, ok, nå kjører vi vanlig inn til neste formsjekk, som det er 2 uker spenn mellom. Og så fra og med neste gang da, eller sånn når det er 4 uker igjen, eller altså et eller annet, så han må jo se an litt, formen til folk, men det blir nok enda litt hardere for en periode, for så kanskje mulig å spise opp seg mot konkurransedagen i stedet for, fordi målet er å da ikke måtte gå ned 3 kilo siste uka, sant? Det funker ikke. Sånn at målet er å bare bli ferdig med de siste kiloene med fett nå, fort som mulig egentlig. Så ja, sikkert fra med nå sånn 2-3 uker bare dritt hardt, og så kanskje man kan da pike formen opp til der man ønsker den da. Sånn, ja, det blir nok litt hardere. Hørte noen rykter om det. Hvor sliten er du på en skala 1-10 nå? Det varierer faktisk litt dag for dag det også, men 1-10, 8-9, ja. Er sliten altså, men da får jeg bare høre, da er du i rute. Det var akkurat det jeg skulle til å si. Jo dårligere du føler deg, og hvor mer sliten du er, jo bedre er du som regel. Ja, det er akkurat det jeg får høre. Det er ikke noe trøst. Og sen et annet veldig godt tegn, det er at man har noen dager som bare, nei fy faen, jeg bare driter i hele greia, jeg bare gir faen i allting. Ja. Ja, du har det. Ja, og det er bare helt, altså, det verste kanskje er jo bare, når du begynner å få en viss fettprosent, det er, de fleste har nok merket det, vil jeg tro, det skjedde siste gang, og fryser som en gærning. Og jeg fryser og har lag på lag med ull under tøy, og jeg har vanter på, jeg går rundt med PT-uniform. Vi har ikke lov til å ha på oss noe annet enn PT-uniform, men under den PT-uniform skal jeg love deg, det skjuler mange lag. Og det er svarte vanter på meg, så jeg ser ut som at jeg skal ut og rane en bank, jeg mangler jo bare finlandshetta. Ser jo helt gæren ut, leggvarmere langt oppe til låra, og ullsokker, og i går, det var... Jeg skulle ha en treningsøkt, hadde gledet meg, sto opp og var giret, å fy faen, i dag gleder jeg meg til å trene. Og så kommer tidspunktet hvor jeg skal trene, og jeg får helt knekken, for jeg fryser og fryser og fryser, og jeg tar på meg ullklær og legger meg under teppet, og prøver å få varmen, ingenting skjer. Så jeg endte faktisk opp på at jeg legger meg i en solariumseng uten vifta, for å bare få varmen, og det hjalp da. Fy faen. Men det er bare, hva er siste løsning nå før jeg går hjem og griner? Jeg griner kanskje litt også før det. Hva er siste løsning nå? Jo, det blir solarium. Og det har jeg ikke tatt på sikkert 2 år. Så det blir sånn der tiltak. Ja. Treningen blir tiltak når du fryser her. Du føler deg jo syk, ikke sant? Det er sånn, har jeg korona kanskje? Det må være det. Nei. Det høres ut som du er i veldig god rute. Jeg tror det. Det er det jeg skjønner. Og sånn utifra bildet jeg har sett, du legger ikke ut så veldig mye formbilde, men utifra det jeg har sett, så ser det veldig bra ut, altså. Ja, vi må spare litt. Ikke sant? Og det var også derfor jeg ville ha deg med, for jeg tror du kan gjøre det jævlig bra, altså. Rett og slett. Ja, vi får håpe det. Jeg skal gjøre mitt beste i hvert fall. Jeg har mange, altså det er enormt mye støtte fra både kollegaer, familie, samboer ikke minst, og det. Så jeg har liksom ingen unnskyldning til å ikke gjøre det bra. Så det står i så fall på min egen innsats, og den skal det i hvert fall ikke stå på. Så jeg gleder meg enormt, altså. Jeg tror det kommer til å gå kjempebra, helt klart. Vi har nesten vært på en time nå, så jeg tenker at vi sier oss litt fornøyde med det. Sånn avslutningsvis, er det noe du har lyst til å si? Ja, det var et godt spørsmål da. Alt og ingenting, si. Men det er litt sånn erfaringsmessig at
det er egentlig ikke noe vits i å vente hvis du har en drøm, på en måte. Litt sånn, jeg venta veldig lenge, og det var nok bra, det. Alt i sin tid. Og det er viktig å ha respekt for sporten og sånt. Ja, og vente lenge og ha nok muskelmasse. Men ikke nøl med å kontakte en coach eller et eller annet. Fordi hvis du, sånn som jeg gjorde da det første halvannet året mitt på trening, og sosa rundt og brukte ganske mye tid. Jeg var veldig dedikert, men brukte mye tid på dårlig treningsstruktur. Hadde ikke så mye peiling, men trodde jeg kunne alt fordi jeg leste bodybuilding.com og fulgte programmet til en eller annen dude, ikke sant, som hadde supermuskler. Så liksom ikke, hvis du har en drøm eller du bare vil komme i jækla god form, så ta kontakt med noen og be om hjelp, altså. Virkelig. For det er litt gøy å være og ha sosa litt rundt, men du går glipp av mye, mye kunnskap, tror jeg. Så, og ikke tenk at du ikke er god nok, eller noe sånt, eller at noen får det til fordi de er spesielle, eller whatever, fordi det er ikke noe sånn at noen Nei, du får det til hvis du vil, tenker jeg. Så ikke nøl med å ta kontakt hvis du har en drøm om å stille fitness eller et eller annet. Jeg snakker ikke om å kontakte meg, jeg snakker om hvem som helst. Bare ja, hør hvordan formen er, og så kan du få en ærlig tilbakemelding på når eventuelt du kan fullføre drømmen. For jeg tror vi trenger flere i sporten, og vi trenger mer tilskuere i sporten, og vi trenger at sporten er så bra som overhodet mulig. Så jo flere som blir med, jo kulere er det. Ja, kjør på. Veldig bra sagt. Veldig bra Og at sagt. jeg gleder meg til å møte alle atletene. Jeg har ikke peiling nesten på hvem som kommer til å stille mot meg i år. Jeg har ingen snøring. Jeg prøver å få Det er et par på Instagram jeg veit, så jeg aner jo ikke konkurransen i år. Ingenting. Så jeg skjønner det, alle bare fokuserer på seg sjøl. Men jeg gleder meg til å se hvem som er med i år, rett og slett. Det blir veldig kult. Ikke sant. Om det er noen som vil komme i kontakt med deg, eller noen som vil følge deg på Instagram etc., hvor finner man deg da? Nei, på Instagram så heter jeg Moe Charlotte, som Mor Charlotte. Og der har jeg også link til både å kontakte meg Der kan du egentlig bare kontakte meg i personlig melding der på DM hvis det skulle være noe coachingtjenester eller noe sånt. Jeg jobber som online coach da i Fit Together, og som personlig trener på Satt Sjølyst. Så hvis du er i nærheten, pling på. Eller send meg bare en DM der. Så det er på en måte den plattformen jeg bruker primært da, til å kontakte mennesker. Så legger jeg ut litt sånn i ny og ne. Jeg skal prøve å bli litt flinkere på litt sånn poste litt jevnligere. Men jeg har liksom alltid hatt den Jeg tenker sånn å, nå skal jeg kjøpe meg sånn der stativ til mobilen, skal filme treninger og sånn. Og så er det sånn å, faen, jeg bruker jo Spotify. Og hvis jeg skal filme, så hører jeg ikke på Spotify. Sånn at hver gang jeg trener, så må jeg ta valget. Skal jeg filme at jeg trener, eller skal jeg høre på sangen og trene? Og jeg velger jo alltid å høre på sangen og trene. Så det blir veldig dårlig med treningsfootage. Men jeg skal prøve å bli litt flinkere på det, da. Men det er bare sånn, det er så deilig å trene og høre på musikk. Og det jeg filmer, da er liksom Jeg tar i morgen. Så jeg kan være litt slack der. Men det kommer nok litt mer content etter hvert. Det høres bra ut. Tusen takk for i dag, Charlotte. Takk for at jeg fikk være med. Og et stort lykke til nå til NM. Jeg som sagt, jeg tror du kommer gjøre jævlig bra ifra deg, altså. Å, det er spent, altså. Trenger noe tegn på den hvite huden her. Det hjelper på, har jeg hørt. Ja, ikke sant. Nei, jeg gleder meg. Takk for i dag. Takk for i dag.